Dette oksen 12306 NR Nesli P. Den kommer fra oppdretter NAF Samdrift DA fra Rissa i Trøndelag. Oksen kolla. Far til oksen 12124 Nybråten P og morfar 11955 Skadse. Oksen god på egenskapen melk, da både på melkemengde og fettprosent i melk. Han også god på dødfødsler far til kalv, jurhelse og andre sykdommer. Men vær litt obs på dødfødsler far til ku og beinbygning. Han sterk på jur, da spesielt på jurdybde og jurfester. No.